Vet du hva? Hva? Jeg liker ikke Joe. Hva? Han er kjæresten min. Vel, siden jeg ikke liker han, bør ikke du like han. Du har vel... Vent nå litt. Hvorfor liker du han ikke? Vel, for det første lukter han ekkelt. For det andre, han er en apekatt. For det... Ikke si mer. Si den ekte grunnen. Nei, si den ekte grunnen til du liker han. Han har et søtt ansikt. Han er snill. 3. Si den ekte grunnen. Nei. Vel, det er den ekte grunnen. Si den. Nei, si din. Nei, si din. Nei, si din. Nei, si din. Ok da, for han baker dårlig. Hva? Du har rett. Ja. Det var skikkelig rart.